Sauron har bygget en hær. Det frie folks endetid er nær. Frodo og Sam med ringen må reise til Mordor og smelte tingen. De må tåle mange motgang og smerter og vokte seg for ringen som korrumperer deres hjerter. Ni jerve helter reiser fellesskap, må håpe de ikke lider noe offer og tap. Saruman herjer og plyndrer i Vestfold. Familie og barn blir ofre for vold. En liten skanse, men det er liten sjanse. Fanget i et hjørne, Sarumans orker bruker de lange klørene. Gandalf den grå ut av fellesskapet må. Boromir gir beskyttelse til de små. Sarumans styrker viste hovmod. Rohan så sitt og grep anledningen god. Gondor så ingen grunn til hast. Ferdemann Argon sier det ingen grunn til rast. Fellesskapet går så trått. Framskrittet deres er alt for smått. Lorien rykker ut med sine hærer. Sauron, ingen frykt værer. Rohan har falt. Folk i nord har mistet nesten alt. Sauron ville Isildurs sårbarhet kalle. To små hobbiter måtte falle. For Gondor, sier Boromir, når han inn til de onde i nord rir. Aragorn er nå konge i Minas Tiris. Angrip Sauron for enhver pris. For Frodo. Sam og Frodo med Gollum i tet, mens Takras prøver å leke poet. Mens Sauron etter ringen lette, ubemerket snek Aragorn sin hær til Mordors slette. Frie folk sto sterkt til slutt, for Sauron og Saruman var det over og ut.